Når du lager mat, det viktig med god hygiene. I denne videoen skal vi vise hva du må tenke på for at maten du lager trygg å spise. Bakterier og virus en viktig årsak til at folk blir syke av maten de spiser. Det skumle at maten likevel kan se fin ut og smake normalt. Skadelige bakterier finnes overalt, for eksempel i jord, hos dyr, i kroppen vår, etc. Matforgiftninger kan skyldes at syke personer har håndtert mat og overført smitte videre til maten. Du skal ikke lage mat når du har magesyke, og tidligst 48 timer etter at symptomene har gitt seg. Når du lager mat, må du ha rent arbeidstøy og vaske hendene ofte. Husk at du skal vaske hendene før du starter arbeidet, mellom ulike arbeidsoppgaver, etter du har vært på toalettet, når du bytter handsker. Det frivillig å bruke handsker, men dersom du gjør det, det viktig at de byttes ofte. Like ofte som du ellers ville ha vasket hendene. Bruk av handsker erstatter ikke håndvask. Bakteriene påvirkes av temperaturen. Derfor det så viktig at du har kontroll på temperaturen i maten. Ved frysetemperatur det lite som skjer. Bakteriene i dvale. Ved kjøletemperatur vokser bakteriene sakte. Mellom 10 og 60 grader vokser og formerer bakteriene seg raskest. Over 60 grader begynner noen bakterier å dø. Kjølevarer som fisk, kjøtt og melk holder seg best ved lave temperaturer og skal lagres under 4 grader. Slike varer bør også holde lav temperatur under tining for å beholde god kvalitet og lav bakterievekst, for eksempel ved å tines i kjøleskap. Varm mat skal holdes rykende varm. Dersom du har laget varm mat som skal spises senere, må du kjøle ned maten raskt. Holdes maten lunken kan bakterier vokse opp og føre til matforgiftning. For å kjøle ned raskt kan du dele maten opp i mindre porsjoner og kjøle ned i kaldt vann eller nedkjølingsskap. Husk å røre rundt under nedkjølingen for å få jevn temperatur i maten. Råvarer kan inneholde bakterier som kan gi sykdom. Hold derfor rå og serveringsklar mat adskilt. Bytt redskaper mellom forskjellige råvarer og mellom råvarer og ferdiglaget mat. Du kan gjerne ha skjærefjøler med ulike farger for kjøtt, fisk og grønnsaker. Et alternativ å vaske redskapene godt mellom hver oppgave. Slik hindrer du at matforgiftningsbakterier overføres fra en råvare til en ferdig rett. Husk å dekke til matvarene på kjølerommet.